Mange takk! Ja, tusen takk! Velkommen til Nytt på Nytt. Gjesten på Linn Skåbers lag er særlig kjent for slageren My Heart Is Yours. Og ikke minst den fantastiske låta Er du klar for en dukkert? Du har singlen her. Didrik Solitangen! Hvis dere har sett programmet Torsdag kveld fra Nydalen, så drar dere sikkert kjensel på gjesten på Knut Nærums lag. Nei, det gjør dere selvfølgelig ikke, men det er altså sånn han ser ut med klærne på. Komiker Morten Ram! Den var ikke dum. Jo, da, herregud, jeg tåler det, altså. Tåler det spark? Ja, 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 når man tuller så mye med andre, så man tåler det å få det tilbake, liksom. Så det er liksom ikke tenkt det. Ja, men da kjører vi videre, da. Ja, gjerne det. Ja. Vi skal ha rebusoppgaven, og hva slags nyhetssak er dette? Nei til den planlagte åpningen rundt Jan Mayen. Åpning i Barentshavet sørøst, ikke rundt Jan Mayen. Ikke rundt Jan Mayen. Nei til den planlagte åpningen rundt Jan Mayen. Ikke rundt Jan Mayen. Men et endelig nei er det ikke. Nei, men ikke endelig nei. Det betyr ja senere. AP venter med å bore ved Jan Mayen. Det er en seier for SV. AP venter med å bore i Frognerparken. Seier for SV. Foreløpig. Miljøvernminister Solhjell sa at SV har sørget for å verne Jan Mayen. Ola Borten Moes statssekretær Per Rune Henriksen rykket ut på Kveldsnytt samme kvelden og sa at nei da, vi har bare utsatt det til neste stortingsperiode. NRK spør, lyver Solhjell? Og Henriksen svarer, ingen kommentar. Jeg synes jo det var litt dumt at ikke SV kunne få lov til å ha rett. I hvert fall lite. Altså, det var liksom bare dagen etterpå. Mm. Kunne ikke holdt det litt. Altså, en uke i hvert fall. Ja. Altså, var... Du kunne fått late som du bestemte en uke til. Ja. Det er et late som jeg synes bare SV er kjedelig. Det er nei til alt. Nei, vi skal ikke ha bare menn i lederposisjoner. Vi skal ikke krige i Afghanistan. Vi skal ikke skyte ulv. Kan det ikke være litt når det er en idédronning i regjeringen? Har et ja og. Ikke bare nei, men. I hvert fall når jeg jobber med humor og sånn, så er det mer ja-fase at vi bare skaper litt glede og... Tirsdag så måtte jo Solhjell troppe opp i Dagsrevyen, få kjeft av Atle Bjurstrøm, terningkast av Magnus Takvam og buksevann av Ingvild Bryn. Men dette er jo saken som viser at valgkampen harner til, og særlig mellom de partiene som vil regjere sammen. Altså, det er Barentshavet, Sør-Øst, der, sånn, der er det åpnet for boring, sant? Mm. Og Jan Mayen også lurer de på om de skal åpne, mm. Og det er åpnet litt, eller? Ja, litt, ja. Det er vernet frem til september, da skal det tas opp igjen. Ja, ja så men, det er sånn 6 centimeter, cirka. Åpning. Åpning. Ja. Nei, og, det skjer ting der, altså, i Barentshavet så er det jo er det stoppet. For at de fant fisk der. Ja, ja. Ja, det var gyting. Det var gyting som foregikk. Det var fisk der. Ja, de visste ikke. Hæ, er det fisk i Barentshavet? Er det pakistanere på Grønland? Er det tigre og sigøynere? Og ja. Sånne statuer som skal stå helt stille, men klarer ikke hele så stille, på Karl Johan? Ja. Finnes det Skype i Vågå? Ja. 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 Nettopp. Ja, ja. Helga Pedersen argumenterer med at flere felter har blitt konsekvensutredet, men det har ikke blitt boring der, da. Liksom for å argumentere med at det er ikke sikkert det blir boring. Men det er jo bare som, det er som om veivesene skulle skryte av alle konsulentene til alle millioner de har brukt, og samtidig skryte av at det ikke har blitt noen vei. Jeg spør meg selv, hva skal vi med mer olje, tenker jeg? Altså, har vi ikke nok? Er ikke fondet oppe i taket? Og, ja. Altså, spise opp det du har på tallerken før du ber om mer, gutt. Altså, det er litt sånn noen beskjed til Norge. Hvor er oljesluket, tenker jeg? Det er nede i kjelleren til Borten, som er en gammel sånn oljefyringsovn. Ja, er det han som har overtatt det som han Stoltenberg måtte kaste ut? Ja, og så har han et sånn solarium som driver dette her på. Ikke olje? Han er veldig bleik, da, men han har det. Men han bruker alle sololje, da? Er det sololje, da? Det er sololje. Rapsolje. Det er viktig for Norge at vi får opp olja nå før oljealderen er over, sånn at vi ikke risikerer å gå på den samme smellen som britene gjorde. For at da dampalderen var slutt, så satt jo de der med en masse damp til overs. Og sånn var det med slaven også. Det kom masse maskiner, og plutselig tenkte ikke slaven lenger.
olje til alle, så samene kan kjøre snøskuter hele året. Men er det ikke... Nå tror jeg du skulle si sånn der, heil og lille år i året, liksom. Men det gjorde du ikke. Heil og lille år i året. Ja, det min type humor. Ja, for han tidligvis morsom, skjønner jeg. Ja. Planen jo at Norge tar opp sin olje og gass, mens de andre lar sin ligge, siden vår svanemerket. Men altså, vi jo... Det virker som at norske myndigheter veldig borrekåte for tiden. Ja. Ja. Det skal letes, borre, søkes overalt, mens ellers i Europa så satser man på vindkraft, vannkraft. Ja, men alle kan jo si det da. Ellers i Europa, hele Europa sier nei til olje. Hvorfor det? Fordi de ikke har olje. Ja. Det ene jo Solhjell og Jan Mayen, og så det jo Barentshavet, men så det jo APs landsmøte i tillegg. Ja. Jeg synes i hvert fall, jeg må si at jeg synes SV får ufortjent mye pepper når det dreier seg om miljø. For vi må ikke glemme at de faktisk har stått og holdt igjen den der oljedøra i 8 år. Ikke sant? Det har vært sånn der, vi står og holder, hold på med, kan noen andre ordne den skolematordningen og greier? For jeg står og holder her faktisk. Altså, det har vært liksom... Nei, men det var ikke så stoppet. Det var den der riggen som sank i Mexico-gulfen, da. Eller la litt på vent i hvert fall. Nei. Jo, altså det var jo et veldig varmt tema å bore i Lofoten og Vesterålen og sånn i, ja, når var det da? 2009-2010 eller sånt nå. Men da sank jo den, eller gikk de høre på den der riggen, BP-riggen. Og da tørte de ikke å bore, men nå de i gang igjen, så får SV håpe da at det skjer igjen. Ja, men hvis det verste skulle skje, og det blir et stort utslipp, hvor farlig er det egentlig? Altså, det der BP-riggen, utslippen i Mexico-gulfen, merket jeg veldig lite til. AP har vedtatt å vurdere oljeleting i Lofoten om 2 år, etter at det rødgrønne samarbeidet i 8 år har basert seg på at ingen foreslår det de egentlig er for. Så hvis det er så viktig for Arbeiderpartiet å få opp den olja, så burde de vel stemme Høyre. Nei, men altså, det er helt riktig. Denne uken har AP vedtatt konsekvensutredning av Lofoten, og Ola Borten Moe har åpnet et nytt område for oljevirksomhet i Barentshavet. Det er nå vi skulle hatt en miljøvernminister. I dag kom den nye bokloven, og senere i sendingen skal vi høre at Ola Borten Moe ikke husker hvilken bok han leste sist. Det 33 år siden. Vi skal ha Hvem skal ut oppgaven? Og hvem skal ut? KrF-leder Knut Arild Hareide, justisminister Grete Faremo, Liverpool-spiller Luis Suarez, eller generalsekretær i Europarådet Torbjørn Agland? Nei, altså... Ja, Knut Arild Hareide har blitt mamma. Nei, pappa. Han har sagt at han... hvis han kan bli statsråd til høsten, så er det mulig han takker nei, fordi han vil være hjemme med barn. Så hvis han sier ja til jobben nå likevel til høsten, så får han et forklaringsproblem. For da man sier sånn at jeg orker ikke mer av den ungen, ass. Det er lettere å forholde seg til Siv Jensen når hun har kolikk. Men er du ikke litt tidlig ute med å si nei til en jobb du ikke har fått, da? Er ikke det liksom... Jeg synes det er litt sånn, da er du litt tøyp opp her, kanskje? Ja. Kommer du til å si ja, Jon, hvis du eventuelt kunne blitt statsråd til høsten? Eller statsminister? Ja, nå har ikke jeg noen barn. Hvilken konflikt er du tenker på da? Om jeg skal fortsette å jobbe i NRK, eller om jeg skal bli minister? Ikke for å bli privat, Jon, men du har barn. Han vurderer å takke ja til en jobb han ikke har fått tilbud av. Ja. Men i jobben... Grete Faremo sier at au-pair-ordningen kan legges ned etter at Brennpunkt avslørte at au-pairer i Norge jobber døgnet rundt, og de gjør alt husarbeid for vertsfamilien for 5000 kroner i måneden. Og min første reaksjon var jo, en sånn vil jeg også ha. Det kommer jo nå til å bli kjempe... Se hva som skjedde med Ryanair. Og prisen, det steg jo, det fikk jo... Ja, jeg bare fikk oppmerksomhet. Så skulle alle kjøre Ryanair. Og hva skjer nå? Jo, så skal alle ha au-pair. Alle ha au-pair. Og så blir det mye mer utnyttelse og faenskap. Jeg kan bare bringe opp en liten ting her. Men jeg kan si noe veldig, jeg vet, en dumme ting om Ryanair også, for at jeg skulle ut og fly, og vet du at du må betale overvekt hvis du har med au-pairen, selv om hun sitter i et bur blant koffertene. Au-pair. Det er morsomt at de kaller det kulturutveksling, jeg da. Ja. For at kulturutveksling, hvordan foregår den på den andre veien? Mm. Hvordan har de norske jentene det nede på Filippinene? Nettopp. Det lurer jeg på. Som jobber med å vaske hus og passe barn. Yes. Men jeg den er kulturutveksling. Er det noen av dere som så denne Brennpunkt-dokumentaren? Ja, ja. Dere har sett den? Nei, jeg har ikke sett den. Jeg har sett den. Jeg er villig til å si at jeg har sett den. Ok, da spør jeg en gang til da.
Har dere sett denne Brennpunkt-dokumentaren? Ja. Nei. Skal vi si ja eller nei? Kan vi ikke kollektivt jobbe for å få opp seertallene på Brennpunkt her? Bli med på den, ja. Ramen. Ja, okay. Ja. Har dere sett denne Brennpunkt-dokumentaren? Ja, ja, ja. Ja. Ja, men, altså, den synes jeg ga et veldig, veldig godt blikk på det som skjer i Norge, ja, i dag. Nettopp. Ja. Og, det står... og hva er det? Det er at de ikke får det... det er, ordningen er ikke så slik den skal være. Nettopp. Ja. For de jobber for mye, de får for lite lønn. Løn, og det blir er slaveri. Ja. Nettopp. Ja. Og til og med når de må ligge med far i familien, så får de ikke overtidsbetalt. men vet du hva? Jeg må fortelle, for at du kan faktisk... det med per, det kan være litt sånn... Det kan være litt sånn sketchy, for at du kan faktisk ha au pair uten å vite om det. For jeg trodde jeg hadde dame frem til i fjor. Og så fant jeg ut at det var mora og faren min som hadde leid en au pair. Jeg forsvant plutselig, vet du. Stakka. Da hadde jeg ikke dame lenger. Hva skulle du gjøre da? Ja, men prosjektet er ikke så gærent i seg selv, som du sier. Det er, hvis det blir fulgt opp etter de kravene som er satt, hvis det blir gitt lønn og de fritimene og alt det der som på en måte er reglementet, så tenker jeg at den kulturutvekslingen, ved å få en litt norsk kultur og litt norsk mat og... Og alle disse flotte tingene som vi har her i Norge. Så hvilke ting har du tenkt på da? Nei, vi har jo fine fjell og olje og gass. Fine fjell og olje og alt det der. Du kan fortelle en artig historie om det. Ja. Når jeg jobbet i Norwegian i flyselskapet, og var med å utvikle blant annet noe som heter en lavpriskalender, for jeg jobbet i IT-avdelingen der, og det er ikke tull engang. Og jeg var oppe i Tromsø og lærte opp folk for å bruke internetsida, og jeg var nede på messe i Madrid. Og det er den som kom med følge der. Juan El Rey, kongen av Spania. Og han kom bort, og jeg sto der, ansikt utad for Norwegian. Jeg var Åge Hotel Cæsar, ansikt utad. Så kommer jeg, så kommer kongen, så tar meg han meg, så sier jeg Norvega, Ilas Fjordas, Ila Montanas. Og så går han videre. Så jeg har håndhils på kongen av Spania, og solgt Norge som destinasjon og turistmål. Ja, vi burde takke deg. Litt om min bakgrunn. Kan du noen spansk sang, eller Didrik? Granada, tierra soñada por mí. Mi cantar se vuelve gitana cuando es para ti. Mi cantar hijo de fantasía. Dette her tar han 120 kroner ekstra for. Er ikke au pair litt sånn for folk som egentlig tror de er ferdig med ungen etter fødselen, tenker jeg? Sånn, oi, der var den ute, ja. Nå må dere bare ta den. Nei, du må ha den med hjem. Du må ha den med hjem. Nei, jeg skal ta den med hjem. Jeg er litt leier enn ungen nå. Jeg har gått og vært på den i 9 måneder. Bare få den ut. Ja. Torbjørn Jagland sier regjeringen lar være å innføre tiltak for romfolk av frykt for at flere kommer hit. Og det er det verste med å hjelpe mennesker i nød, at det kan føre til at man må hjelpe mennesker i nød. Det er veldig lett å stå på sidelinja da, og ha vært i Stortinget og greier og greier. Statsminister til meg. Ja, ikke sant? Og holdt på og herja. Og så kommer du liksom etterpå, skal være etterpåklok og liksom si at dere klarer ikke å gjøre jobben deres. Nå sitter dere fint i det. Det er lett å si. Han kommer ikke med noe forslag heller. Nei, ikke sant? Det er bare sånn, dere må gjøre noe. Ja, hvis han vet noe, så må han jo si det. Ja, kom igjen og del på godene, liksom. Ja, det er jo ingen som kritiserer Jagland for det han gjør. Nei. Og så sier APs partisekretær Johansen, at vi kan ikke bygge boliger for at folk skal komme hit og tigge. Men da bør vi også slutte å bygge trafikkmaskiner som de kan bo under. Ja, det... For det var jo det som var problemet. Det var jo hvem er det som var skylda for alt dette her. Det er jo Aftenposten. Det var de som fant dem under Sinsenkrysset. Ja, det er sant. Men hadde vi vært lure da for å se litt bra ut utad i Europa, at ikke vi er det råttende folket som det viser at vi er, så burde vi sagt at ja, men det krysset bygde vi til dem. Ja. Det er jo romkrysset vårt. Åja, det lokket der, ja. Men de vil jo, det sies i hvert fall i intervjuen de har gjort med, men de fleste kommer jo hit til landet fordi de vil ha et bedre liv, og jeg tenker sånn, da er det mulig å gi dem en jobb, og jeg tenker, hvorfor skal man ha au pairer fra Filippinene? Hvorfor går vi bekken etter vann? Ja. Jeg husker jo det var en gang da norske staten så på folk som arbeidskraft og sørget for å bygge hus hvor de kunne bo, men det er jo veldig lenge siden. Det var den gangen Arbeiderpartiet bestemte. Nei, Suárez, jeg er jo Liverpool-supporter. Ja. Ja. Stolt av Suárez, eller? Ja, altså, jeg vet ikke, altså, det blir jo sånn, biting blir jo... Han har jo sånne tenner som er skapt å bite, tenker jeg. Ja, han har jo et veldig... Så, jeg er glad du ikke har... Han har tenner på tørk, og hvis jeg hadde bitet han... Det er det! Du er litt sånn likt... Det hadde ikke han i valget slik, hvis jeg hadde satt tenner i han. Se på det greiene her. Det hadde han kjent, for å si det sånn. Men er det ulovlig? Jeg trodde...
Jeg trodde hands var ulovlig, men ikke tens. Ja, han var engasjert. Ok, det må være lov å vise litt entusiasme også med tenna. Ja. Tenk om det var omvendt, da. Om der Ivanovic på 2 meter hadde bitt Suarez. Over hodet? Det hadde vært en sånn liten aperitif. Han hadde vært den eneste i pausen som hadde spurt om tannpirker. Ja, man får si... Suarez hadde hengt ut, sånn som så haisommer, så blir han dratt i vannet sånn. Men, han ga gjerne serberen, og det glefsa etter den. Så han prøvde å fange stumpene som var igjen, og bare overkroppen. Ja. Og så stakkars Suarez kommer tilbake på fotballbanen. Sånn. Det er ikke vanskelig å forsvare. Ivanovic, han begynte, han gikk jo rundt der liksom, i eget forsvar, og så lekker ut, og så blir Suarez fysen på arm. Ja. Dette viser jo først og fremst at omgangene er for lange. Altså, jeg vil bare skyte inn at biting, altså det med biting er veldig vanlig i sangmiljøet. Jeg vet ikke om du har lagt merke til, så ofte så er det filmet over her på de høyeste tonene. Og da er det en som står under og biter litt i pungen, så du skal komme opp. Å, ja. Komme opp i toppen. Ja, og han har fått støtte av en stor idrettsmann som Mike Tyson. Ja. Som sa, han bet noen, sånt skjer. Ja. For tenner har jo sin egen vilje. Jeg våkna her i natt uten tenner. Gikk ut i stua, der satt de i sofaen og så sesong 5 av Mad Men. Har du sånn gebiss som trekker opp? Nei, de hadde bare liksom hoppet ut av tann... De hadde slitt seg fra tannkjøttet, og liksom bare på en eller annen måte kommet seg ut i stua opp i sofaen. Hver for seg? Nei, som gruppe. De satt i sånne 2-3. Nei, de satt i flokk. Og de satt i flokk, ja. Det er jo litt urovekkende at han da skal gå rundt og reke i gaten i Liverpool, nå som det blir vår, og folk der går i kortærma. Nei, men ok, da må vi nesten ha en løsning på oppgaven her, for det er jo en som da skal ut... Alperene skal inn i huset mitt etter hvert. Hva med alle har det travelt og sliter, mens Suarez bare løper rundt og biter? Den er faktisk ikke så gæren, Didrik. Alle sier stopp, unntatt Suarez, som har fått smaken for kropp. Jeg skal komme med løsning, for det var veldig nære det Didrik sa. Ja. Altså, alle har fått noe å tenke på, bortsett fra Luis Suarez, som bare har fått noe å bite i. Ta du hele svaret? Suarez fikk 10 kampers utestengelse etter å ha bitt en motspiller. Den engelske spilleforeningen vil nå sende Suarez på sinnemestringskurs. Ja, det var jo sånn Liv Signe Navarsete sluttet å bite. Den nye bokloven... Ja. Vi har jo med oss gjester her i kveld fra Tønsberg og Porsgrunn. Og nå skal vi altså teste hvor godt de følger med på nyheter hjemmefra. Ja. Det er lokalnyheter. Didrik og Linn. Dette her er et bilde fra Porsgrunn Dagblad. Spørsmålet er, hva har skjedd her? I Porsgrunn så samler de på badevannet til Didrik Solitangen. Skumpartiet er morsommere når det er flere til stede, sa skuffet mann i Porsgrunn. Fossekellen er tidlig ut i år. Fossekellen? Når jeg ser litt nærmere på det her sånn, så ser jeg jo at det er ved togstasjonen. Og du ser også at det er en del skum, eller? Det er mye skum der sånn. Men det som er litt artig, da, det er at jeg skjønner jo hva som har skjedd her sånn. Ja. For at det er en fontene der også. Ja. Og da legger jeg sammen 2 pluss 2, da. Og jeg har vært i rampe til guttunger selv. Ja. Så jeg vet at de har puttet salo i fontena. Er det et vanlig triks? Det er et mye brukt triks. I Porsgrunn. I Porsgrunn. Og det er faenskapet der har spredt seg hele Tønsberg, for det har jeg sett. Det er sånn et par ganger i året dette her skjer, da. Og da er det full stå hei på togstasjonen, og toget må stoppe, ikke sant? Og det er full kø, og nei, det er helt kaos, da. Men det stemmer. Men det er riktig, eller? Ja, det er helt riktig. Porsgrunn kommune er lei av at folk heller salo i de kunstige bekkene ved Porsgrunn stasjon. Ja, for da blir det helt rent der, og det skal ikke Porsgrunn være. Nei. Vi skal ha nye ordoppgaven, og hvilket nytt ord er det vi skal frem til her? Paradis, app, slaveri, islands og tabbe. Islands tabbe. Hva er det? Å bygge hus på Hekla. Paradise Islands. Ja. Hva er det for noe?
Det er... Det kan være Islands. Islands-tabbe. Flaske med 500 Islands-dressing. Kunne vært tabbe-app. Hva er det? Ja, det er Sveriges bidrag til Grand Prix. Det er helt viktig for deg. Det er sånn, I'm going, app, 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 app. Ja. App-tabbe. Ja. Det er den helt nyeste og fresheste app-lanseringen til fasttelefon. For det går ikke an å bruke app på fasttelefon. Nei, jeg skjønner. Jeg vet, du har prøvd å hamre inn og... Hvordan får jeg spilt Wordfeud her? Ok, da legger jeg på... Da legger jeg på dobbelt ved fire på trippel på startpoeng. Ja. Hvor mye er jeg oppe i da? 2-3 poeng? Nei, det holder jeg ikke inn, for da bikker jeg så vidt 400 poeng, men jeg må i hvert fall over 500 for veriteten på verdensbasis. Det var Wordfeud på fasttelefon? Ja. Paradis-app. Hva er det? Det er drømmeappen, den appen som lærer slette alle lugubre meldinger du har sendt til mindreårige. Hva med slaveritabbe, da? Hva er det for noe? Hvis du glemmer å låse fotlenka. Paradistabbe. Hva er det? Det er å ta en bit av eple. Og paradistabbe 2, meld deg på Paradise Hotel. Islands app. Ja! Ja, det er en app som får... Det er glimt av deg selv! Det er en app som får alle ordene du taster til å slutte på ur. Men dette betyr det, mine damer og herrer, at det er Didrik og Linn som er ukens vinnere. Og Morten og Knut er ukens tapere. Og hva slags inntrykk fikk du av gjesten på kveldens vinnerlag, Kjell Magne Bondevik? Veldig godt inntrykk. Han virket opplagt ved god helse. Han var godt inne i det israelsk-palestinske spørsmålet. Ok, jeg kan ikke huske at vi snakket om akkurat det, men shit. Siste plata til Didrik Soli Tangen har også noen rolige ballader. Den dagen han sitter og hører på det, da... Han har gjort. Tirsdag kveld.